Siden feltet har blitt så populært i det siste, så tenkte jeg at vi skulle prøve det ut litt selv ved å se hvor vanskelig kan det egentlig være. Are you ready to party? Slitsomme greier. Det var tungt. Skal vi gå og ta meg en bolle? Å, altså. Oh, ja. Mr. Bombastic! We order some bombastic, romantic, fantastic lover. Shuggy! Mr. Lova, Lova. Lova. I'm Mr. Lova Lova, girl. Mr. Lova Lova, I'm Mr. Lova Lova. She call me Mr. Bombastic, really fantastic.